Programmet presenteres av Guideline, Skitt Fiske, Destinasjon Trysil og Fishbot. Hjertelig velkommen til Fiskernes Mester. Vi befinner oss i smellvakre Trysil, hvor et utvalg fiskere skal settes på prøve. Side om side skal de kjempe og konkurrere om den gjeveste titelen av de alle. Fiskernes Mester. I forrige episode. Ja, da er jeg så stolt på dere. Alle sammen. Jeg tror jeg har svart nå. Før du sier noe. Ok, da begynner vi med spørsmål nummer 1. Kilden til Trysilelva er A. Glomma, B. Rogen eller C. Bjærsjøen? What? Jeg har svaret B. B. C. Har jeg ikke peiling? A. A. Nei. Du vet ikke hva du svarte i gang. Jo, svaret B. Jeg er her med svensken. Jeg har svart A. Ole Petter? C. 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 Riktig svar er B. Ja. Yes! B? Ja, det var deg. Fann, jeg skrev C. Du skrev C. Etter 32 helvete, dager. Helvete, jeg mente våren. Ja. Satan, dette er for dumt. Jeg gikk og lette etter fisk som baka, sånn som jeg pleier å gjøre. Nei, nå er det faktisk en fisk som står og spiser tørt, da. Så nå det er det litt ordentlig fiske. Nå er det på en karakanium. Nei, det er det. Målebanen er borte der. Det var riktig nok. Fant noen, men bomma er tilslag på 2-3-4 stykker. 2-3. Klarte bare å krokke én. Det var noe smått. 21. Det var liten, men det føltes da ganske godt da. Det er det blir jo alltid tilfeldig da, altså hvor du skal fiske en. Du kan ha et parti i elva som det står 150 fisk, og så har du et parti i elva som det står 30 fisk, ikke sant? Så det blir jo litt tilfeldig sånn. Det var ikke noe bra parti det jeg var med i. Thank you.
Nei! Vann! Du skulle vært nærmere sjøen der, for han gjør fisken nærmere sjøen der. Ja, noen tid. Ja, ikke sant. Da så jeg det vakre, da så jeg det var mye mer døgnfluer. Der tok jeg med fluestangen. Og var helt sikker på at det var fluer jeg skulle komme på. Jeg hadde en gang, vet du, jeg prøvde litt med mark også. Da kastet jeg marken mot, jeg så øretten sto der. Kastet marken langt over den, og så tuslet pent og rolig, og sprellet og fin var den. Og når marken kom så langt, så bare spilet øretten der går og stakket. Så det var, og så prøvde jeg med sluk, der skjedde akkurat det samme. Kastet i vaka, sluttet det vaket. Nei, da markfisket gikk jo ikke helt etter planen, så får liksom ikke bra nok driv ned til elva. Så vi prøver noe som egentlig ikke, ja, egentlig noe jeg aldri gjør, med mark og dupp, bare for å få til å drive greit nedover hølen her. Så får vi se om vi klarer å rigge sammen det. I hui og hast, før tiden går ut. Båttaket her uten å... Det var trikset det. Ikke ta med seg håv. Da blir det en sånn håvefisk. Vi har gode gamle, ikke fullt så elegante løfter på land. Hei! Det er litt kondis på, da. Fin sak. Vi snakker 36, eller? Ja. Kom seg, kom seg. Da kom vi unna med æren i behold. Takk og lov. Takk og lov. Det var også artig fenomen, altså. Der hadde, det var der jeg skulle nå. Nå jævlar skulle det bli fisk. Skulle fiske mark, friline, gå i... Ja, i stryka, og bare duppe en mark nedover. Så fisket jeg gjennom de to første stryka jeg fant, og det var liksom ikke noe fisk. Jeg tenkte, ja, fuck, vi går litt nedover etter stillepartiet der, så blir det sikkert noe mer stryk. Og der var det ikke noe stryk, så gikk jeg liksom 100 meter til, rundt neste sving. Ikke noe stryk. Plutselig hadde jeg gått flere kilometer, før du plutselig ringte og lurte på hvor jeg var igjen. Og da hadde jo halve tida gått, jeg hadde jo ikke knapt nok begynt å fiske. Og finne en løsning her, så satt på en god gammelvis dupp, da. Så den var litt lettere å styre nedover strømrennet. To-tre kast, bare bang, satt en halv kilo også, da. Da ble det liksom godkjent. Det var ikke 20 fisk, men det var en vettig. Mens, ja, Emma ble liggende og sove, mens alt det her skjedde. Ja, det gjorde vel det. Nei, altså, jeg låg der og holdt koll på min spøtopp. Og så var det så godt i gresset. Det var så varmt, det stod stille. Og man var litt tagen av dagens abborreventyr. Så da... Då man kollade upp lite och så tog man sig en liten powernap. Men det var inte med vilja, det bara blev så liksom. Det bara blev så. Det var en olycka. Så att den fisken står på baksidan. Helt bak i höll. Det var jo det var i hvert fall ikke fisk. Det er en sånn trasje når du står i bunn, sant? Så har du en krok med blyser kilt seg mellom steinene. Det er av og til vanskelig å få løs igjen. Dessverre så blir det liggende en del bly igjen i elvene våre. Så får du en levende maks og lager litt sånn styr på. Skal vi se om denne kan bære en fisk nå. Jeg har fått en. Så jeg mistet noen.
Har du noen flere bly til meg, så jeg mister blyet mitt da. Det hadde vært kult. Ja. Så jeg skal bare... Så kan det godt hende at de som løper rundt nedover elva her nå, de kan få noe fisk. Men det er garantert at under den brua, der så står det mye ørret. Hvorfor skal jeg da løpe rundt her når jeg kan stå her og kose meg i solen? Jeg tror de som gikk ut i nedre delen hadde mer tilgang på fisk, etter det jeg forsto på dem. Så, men jeg fisket som et svin, ja, og fikk opp noen fisk her. Fikk du litt fisk? Lange her. 19 centimeter. Øker. Åh! Åh, det var bare å måle deg på. Hør du om den gjør det på deg? Ja. Dr. Aritras. Hæ? Samme. I neste episode av Fiskernes Mester. Meningen, sorry! Ja! Oi, oi, oi! Nei! Det er spørsmål!